1, nydelig. Legg ut, kjempe. Så har vi en som sender bak her nå. Åh, 100. Jeg skader så bra. Eliminated, nydelig. Jeg er killideren. Woohoo! Let's go, sier jeg bare. Let's go, det der er supermorsomt. Så siden Apex Legends stod 10 millioner spillere på under 3 dager, så må vi rett og slett ta og sette Fortnite på pause. Og så kanskje spillet er bedre, who really knows? I alle fall, ta og kommenter i kommentarfeltet på hva du syns om videoen etter den er ferdig. Så dere var supergira på å se Apex Legends i forrige video, derfor gir jeg spillet mitt aller beste skudd. Og ønsker dere å se mer av det spillet her, så vet du ikke hvor tommelen opptar på det. Stormen, let's go! Altså, mitt mål for matchen her er selvfølgelig å vinne. Altså, jeg skal ikke live denne matchen her før alle får jeg går av med seieren. Våpen! Get out of my face, boy! Hva sier du nå? Hæ? Hva sier du nå? Hva sa du? Åja, ingenting, ja. Get the freak out of my face, boy! I'm joking! Stop! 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 Ah! Ah, Christian! Ah! Nei! Ta så drit ut da! Ah, fy flate, jeg føler meg skikkelig som en sånn Power Ranger, ass, når jeg bare drar ned med squaden min rett ned til byen her. Hva som skjer nå? Det er bare meg, det legger jeg. Altså, har du drukket litt mye kaffe i dag, kompis, eller hva greia? Jeg tror at det var en Red Bull for mye. Oh, Jesus, det legger jo sånn helt sjukt ut. Der, der var en ut. Kødda, han er med tre, vet du. Han er med tre, vet du. Sånn, teppet han der. Spitfire hadde den. Sweet. Sweet, stands off. Syringe. Åh, han var her, kødda. Han var her. Ok, alle sammen i alle fall ut, da er jeg superhappy. Trenger heal, eller? Du trenger ikke heal, det gjør heller ikke jeg, så derfor får du ikke. Jeg har ikke kommet hit uansett. Her vet du, nå snakker vi godstaker her, altså. Vi har fått tak i våpenet som heter R301, som er min personlige favoritt. Her har vi også en G7 Scout, som er da en semi-automatisk sniper rifle, som er kjempebra, jeg digger den. Men mest av alt, jeg elsker R301 Carbine, som er da en AR. Oi, en episk body shield. Åh, shit, det er masse! Ok, ok. Der er han ut, nydelig. Vi har en kompis også. Kom igjen, nydelig! Begge ut, kjempe! Så har vi en som sender bak her nå. Åh, 100! Jeg skader så bra! Eliminated, nydelig! Jeg er killideren! Woohoo! Let's go, sier jeg bare! Let's go! Det der er supermorsomt! Jeg får en skikkelig boost av dere spillet her, altså. Det er supermorsomt. Der, han har episk skjold også. Episk bodøren nå, det. Kom igjen nå, det er ille. Jeg får skade han i god del. Åh, jeg trenger med. Åh, det er masse forkert, Stikk av, stikk av. Åh, kom igjen! Nei! Nei. Ja, den der også. Kødde meg. Det er for mange spillere. Det er for mange spillere, ass. Det er for mange spillere. Kødde du. To stykker bak meg. Og en rett borti der. Æsj, ass. Det er toastinga der. Jeg hater den. Nei, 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 nei. Våpen, da. Våpen. Åh, yes, da. Åh, vi fikk shotgun, vet du. Vi fikk seriøst shotgun til å starte med. Åh, vi har både armor og vi har helmet. Det er ikke måte på, ass. Hallo, kompis. Ok, vi finner ikke det. Sorry, kompis. Sorry, bro. Nå er vi inn, avslutte det, ass. Sorry. Nice. Kødde du? Kraften er helt fan B. Åh, come on, bro. Nei. Jeg bytte av shotgunen min. Kødde ut, bytte av shotgunen min.
Du må ha en shotgun. Ha en shotgun, ha en shotgun. Ah, du har 3-0 igjen da. Kom igjen, Fredrik. Nydelig. Da fikk han ut. 3 kills, nydelig. Og er den nye killjederen. Jeg er på kødde opp starten her nå, så det er på jona etter. Men det går helt fint. Jeg må tilbake og skaffe shotgun min, for jeg klarer meg seriøst ikke uten den. Det er a masterpiece of art. Ok, let's go, bro. Woohoo! Glide and slide, bro. Ha! Sakelig, ass! Nei, forresten, det var dårlig, det fikk. Det var en jævlig dårlig. Her var jo skitbra, da. Der, ja. Sweet! Der snakker vi, vet du. Nå snakker vi. Vi er ikke ferdig. Ammunisjon, da. Våpen, da. Standard sokk. Du bare synes det er bare standard sokk. Ja. Ja, men her var jo smooth, da. Alla! Hvor er du? Der, ja. Hvor er du, Alla? Alla, hvor er du? Åh, det er så nydelig. Hva gjør du borti der, Alla? Alla, det er her! Her, Alla! Hallo! Hallo! Det er liksom ingenting! Ja. Det er liksom ingenting mot server. Ingen menneske mot server, liksom. Halla? Ingen verdens ting, what so freaking ever. Altså, spiller jeg med poteta, eller? Ha det bra, vi stikker av. Men det har vært litt for mye, skjønte jeg. Så bare en, så stikker jeg av. Fakse! Der, vet du. Knockdown? Kødde du? Come on, come on, come on. Nydelig. Tilbake. Squad leader. Kill leader, mener jeg. Er jeg hyggelig, så healer jeg deg, hæ? Vær så god. Heal litt nå, kompis. Heal litt nå. Ja, du bør si takk. Uttak nemlig ditt, unge. Kødda. Det er bare min care package! Give me the good stuff, bro! Her imponerer det ikke, jeg. Der da, aim on point, da. Aim on point. Kan vi lukke det der? Thank you. Kamos, du er litt på egen hånd, min kompise. Vi flate. Hvordan går det han, hæ? Hvordan går det han? Han klarer å ta ut meg, ja, men han der er apekatten som springer der. Han klarer ikke å ta ut. Nice. Da fikk den ut, da. Til slutt, hæ? Gi meg den der. Den er min. Barrel stabilizer, standard stokk. Shotgun bolt. Ultimate, vi har shield battery, vi har terminal, vi har frag, vi har syringe, vi har sid. Vi har seriøst så jævlig mye bra nå! Åh, det er folket, det er folket, det er folket. Ja, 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 jeg hører her, samme. Nei! Thermos recoverer er banen her nå. Der da, nydelig, det var bare en spiller. Skal. Oh shit. Get away!
skaden så ufattelig dårlig, vet du. Du må komme hit nå med en gang, ass. Nydelig, det så bra. Du må komme hit, du må komme hit, du må komme hit. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Åh, treff så jævlig dårlig, treff så jævlig dårlig. Hjelp meg, hjelp meg. Kom igjen. Kom igjen, jævlig, treff han ikke der, hæ? Det helt sjukt, ass. Det helt sjukt. Ser jo ikke en dritt, jeg vet ikke en dritt, eller vet du. Jeg kan ikke redde deg, ass. Sorry, kompis. Shit, ass. Det ser ut som jeg mot... Nei, jeg vet ikke hvor mange det igjen. Det er spørsmålet igjen, nei. Det synes jeg så jævlig å spille her, at det er spørsmålet hvor mange spiller som igjen. Du vet ikke hvor mange spiller igjen. Men fy flate, hvor mange skudd jeg skjøt han her, ass. Der har vi spillet, vet du. Der har vi spillet, deilig, ha. Det deilig. Det sikkert tre spillere som på toppen der. Huh! Ok, det så sånn vanskelig uten noen frags eller noe som helst. Kjenner at det blir sykt vanskelig. Ah, problemet er at jeg har jo så ekstremt lite ammunisjon, og jeg har nesten ingen mer ting. Gode Jesus, ass. Gode Jesus. Hva var det for noe? Ikke nok med det? Hva i alle dager? Glemme. Som det her. Det så deilig! Knuser alle sammen! Det så lett det hele barneskirien til å spille med poteter hele jævla igjen! I alle fall, hvis du liker videoen her, så legger jeg en stor tommel opp til en kommentar i kommentarfeltet for hva du syns. Vil du ha mer eller vil du ikke ha mer i alle fall? Det har vært superartig å høre din mening på hva du syns om dette spillet her. Ta husk også å abonnere på kanalen hvis du ikke gjort det fra før av, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi. Ha det bra! My check the rap manana, I'ma pay my debt, I promise.